masse meldinger og greier. Posten. Pakken din fra sitt fiske kan bli forsinket. Herregud, ja, ja, ja. Så typisk. Skal liksom gå og fiske til alle mine venner. Sånn. Jeg driver og prøver å skulle tegne litt, da. Jeg er ikke alltid får til det. Tegne litt, da. Jeg skal skru opp lyset litt. Da må jeg bruke sånn app. Sånn. Jeg har begynt å tegne, da. Jeg tegner han der guttungen min. Men det er lys. Skygge. Der. Ja, ja, ja. Det ser du ikke. Det er greit, da. Gå på Twitch. Der kan du se hva jeg driver med. Sånn. Det er litt mer lys skulle hatt. Jeg kan begynne her med... Øyene, sånn. Fordi han har sånne fine... Han har sånne fine øyne. Han lille gutten min. Hører du hva jeg sier da? Ja. Jeg har et bilde jeg skal tegne da. Jeg kan gjøre sånn, sånn. Så kan jeg hente opp skjermen fra den andre datamaskinen der. Sånn. Det er den jeg prøver å tegne han der. Sånn at vi skal få se mer etter hvert, tenker jeg. Jeg bare prøver å bare se. Jeg har et stream på tre plattformer samtidig. Men det var jo rart. Jeg må sjekke denne. Nei, den stoppet opp. Den. Det er greit det. Fint, fint. Da kan vi bare fortsette å tegne da. Så kanskje vi får det til. Får til etter hvert. Jeg har nemlig, jeg ser, jeg må prøve å plassere nesa hans. Det som er viktigst er proporsjonene når du tegner, hvis du skal ha det til lignende. Så ser jeg på det bildet der også. Så kjenner du meg, så vet du at jeg må. Jeg må ha det perfekt, hvis ikke så, så er jeg ikke fornøyd. Jeg skal tegne sønnen min, Bjørn, hei Bjørn. Jeg driver og tegner det bildet, ser du det bildet her oppe? Så peker vi, ser på skjermen min, så der, så peker vi blyanten. Der, hvis du ser det lille bildet der oppe. Det er fra skjermen, den ene datamaskinen min da. Så jeg sitter og ser på skjermen min her, sånn. Upp, der. Og så tegner jeg han. Og han sitter jo, ja, i venstre, ja, ikke i meg selv. Vi er i høyre. Han sitter jo aldri i ro, ikke sant? Sånn at, så har han sånne kjempesmå... Han sitter, han løper rundt seg og sparker i pulten min og sånn, og driver prøver å lese. Lukas, så der ristet det godt og sparket han i pulten. Jeg skal ha inn en strek ned her. Og så skal jeg egentlig få på plass og omrisse av hodet hans. Sånn. Så her har det kommet noen hår. Hva, Lukas? Du er ganske søt. Så blir det mye hår. Over øyet ditt, for eksempel. Og det kommer ned her. Jeg har ikke viskler. Jeg har ikke funnet med, tatt med meg viskler engang. Jeg skal ha øye... Dingsen din, der. Der er det så vidt litt.
Hva heter det? Øyebryn? Det oppå her. Hvor det vanskelig. Ja. Så hvis du har lyst, så kan du gå og se på... Hører du meg egentlig? Fordi mikken er helt her borte. Så jeg, den jeg har flyttet på den. Ups. Kan vi se? Jo da, det er litt lyd. Men det er ikke så viktig nå da. Kommer han der andre, han gjerne. Han store. Øyebryn heter det. Og de er så, jeg skal se på riktig skjerm. Jeg har så mange, nå har jeg mange skjermer. Det er bra. Jeg er på Twitch TV / Jojo Samot. Der. Der er det også stream. Det er der jeg vil at dere skal se på da. Bro, no one's watching bro. Det var det Nathan som sa. That's cool. Nei, men det er greit. Vi får se hvordan det blir. Jeg skal prøve å... Det er ikke så ille. Det er ikke så vanskelig det. Når du først... Fått på, hva heter det? Når du får på proporsjonene på riktig plass aller først. Ikke sant det, Lukas? Så her tipper du. Og så har vi jo så innmari god tid om dagen. Får ikke lov å gå ut. Men altså, Lukas har vært på barnehagen i dag, han. Ikke sant til Lukas? Jeg kan flytte litt sånn, og så kan vi flytte den. Oi, sånn, så ser du kanskje enda bedre. Der. Jeg skal flytte på kamera etter hvert, men nå er det jo ikke så mye å se, da. Ja, skjegget. Jeg driver og tar skjegget. Stadig vekk, faktisk. Tar stadig vekk skjegget. Hva er det jeg kalte det? Ikke hver dag, men en gang i uka. Eller noe. Ja, men jeg kan ta, få på plass den der. Så må vi få på plass der. Han skal helt ut dit. Svampebob. Det som er viktig er å få strekene i går riktig vei. Sånn at vi kan illudere 3D, ikke sant? Å, herre min Gud. Det er ganske mørkt inne i øynene. Også en sånn nedi der. Ja, der er det faktisk en dobbelt strek på grunn av lyset. Han har lyset. Han har faen meg lyset midt i øya. Nathan, kan jeg få låne visklæret ditt? Jeg har jo sånn eget knett. Hva heter det? Knettgummi? Som ikke er viske. Viske, hva skal du høre? Viskelær. En gang. Men. Det er greit, altså. Det. Jeg har jo øvd da, et par år. Og det er lenge siden. Det aller vanskeligste er jo å tegne live. Eller folk som nå sitter foran deg og venter. Can you make a living of this? Nope. Det prøvde jeg en gang. Se her, han har sånn skinne. Jeg skal finne viskelæret mitt etterpå, jeg. Jeg kjenner at jeg trenger. Det er grisegutten. Har du grisa i nesa di? Det trenger vi ikke tegne ut. Hehehe.
Ja, den der saksspillinga, den har det blitt litt sånn dårlig med siste. Jeg må ha på litt skygge her. Kjenner jeg. Også. Og prosit, Lukas. Også, det var ikke mye skygge å gå etter her i det bildet her. Få han til å sitte rolig, vet du, det er jo... Så å si umulig. Men da... Så streamer på Twitch på noe som heter Art Channel der. Fordi det er det mange som gjør. Så det tenkte jeg at jeg kunne... Skulle begynne liksom med da. Så da begynte jeg i dag. Så fant jeg dette bildet her. Så jeg tenkte, det er litt kult. Ja, det var litt mye akustikk faktisk på der. Se her, ja, det her, den munnen her, den er vanskelig, Lukas. Skal vi se, vi skal ha en strek der. Vi er ikke ferdig her borte da, med øyet ditt. Masse sånne fine hår på eyelidene. Men det er jo innmari hyggelig da, å gjøre litt sånn på nett. Får ikke lov å sitte sammen lenger. Disse koronatider, kaller det det. Vi gjør sånn, så blir det omtrent, og så kan vi bøye den opp der. Så vet jo du like godt som meg, Thomas, at nå trenger jeg det viskelær faktisk, for nå satt jeg skygge feil vei. Det er ikke skarpt, eller? Jo da, ja, det er hånda mi som driver og fokuserer på det der webcamet der. Det er sånn der, hva heter det? Åh, det husker jeg ikke engang. Det er Logitech da, det er en sånn autofokus på den. Altså, er det veldig... Her. Du, Lukas, skal du komme og si hei? Skal du komme og si hei til Jørn, Lukas? Lukas har blitt 5-6, nei, 6 år, er det den? Ja, han er 5 år. Han skal begynne på skolen. Vi kan ha den litt ned der. Fordi den skal der, og så skal nesa di. Det blir vanskelig. Det er liksom, det er snakk om så små marginer før det ser ikke sånn som det skal ut. Og så, men her så skal vi faktisk ha strek ned sånn. Så skal vi ha den tjukken. Tjukken, ja. Feil vei. Skal litt mer bort. Hei, kom her, Lukas. Skal vi si hei til... Skal vi si hei til Jørn? Her er han. Her er han live. Ja, prøv. Han leser bok, liksom. Kan du se inn der? Se inn i den. Se, og så sier du hei. Kan du gi meg hei? Feil. Give me five. Kom igjen, klapp. Kom igjen. Yeah, good. Bra. Tegne meg. Tegne deg, Mikael. Kan tegne deg en gang også. Det koster, altså. Det er ikke billig. Nå skal vi ha det bildet her opp på... Det bildet ligger på nettsiden min, under Lukas. Ja. Der, ja. Skal jeg pappa tegne litt videre? Se, pappa tegner deg. Skal du holde det? Ja, sånn.
Hva er klokka egentlig? 7. Du trenger ikke å haste drikke nå, ass. Det er... Bro. Yo, bro. Bitrate. Sånn, ja. Oi, se der. Koster masse penger, Lukas. Nei. Mikael, er du som... Du må betale. Par tusen. Faktisk. Altså der, den nesa di ser litt sånn alt for hopp ut der. Så skal vi ha den ned der. Sånn. Nei, det begynner jo å ligne, jo faen. Faen, jeg visste ikke at det var. Var så lett. Vi får gå gjennom dette etterpå. Og så skal vi få på litt mer hår som tjafser her oppe. Det har faren ute som har klippt han med mens han ikke ville, med sånn der barbermaskin. Ja, det gjorde jeg, Lukas. Husker du det, eller? Nei. Du som er så grei, du husker ikke det. Gratis for deg, ja. Ja, det kan du gjøre. Alt for deg, Mikael. Guttungen min. Du er jo sønnen min, du også. Nesten. Kunne vært. Herregud. Det her er liksom... Sånn. Det er en sånn bollekinna dine, Lukas. Da skal vi lage en bakgrunn, faktisk. Det tar vi etterpå. Først må jeg ha på plass hele denne. Da skal vi... Jeg skulle jo putte dette på sånn akvarellpapir. Så kunne jeg malt i stedet for. Oi. Bang. Nei, her. Det får vi ta neste gang. Ja. Hei. Hei, Mikael. Har du sagt hei mange ganger, eller? Da blir det mørkere bak der, og så skal vi ha en skygge her på haka di. Se her, Lukas. Så du noe rart? Skal vi... Pum, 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 pum. Vi vil ha to is. Skal du ha to is? Ja vel. Få to is da. Du har jo jobb og greier, du får gå. Nei! Nei, du! Ikke trykk på den, Lukas! Det får du ikke lov til, det vet du. Det er... Det er jo setet mitt. Da går den ned. Så her er det, og så stikker det noe hår. GTA-bok. Okay. Ole Alexander får skjorte. Den har vi fått av farmor. Den er egentlig gammel. Den er gammel. Det er Anne-Katt Vestli som har tegnet den. Som har fått av farmor. Den. Jeg har ikke begynt å lese den.
Det var det som må lese for ham. Nei, du. Lukas, ikke tegne. Du kan ikke kaste de fargene rundt. Kom her, skal du få tegne du også. Skal vi finne ark? Jeg vil ha is, is. Og så er det den munnen da. Den er... Flytte på musa, så forsvant bildet. Der. Her borte, så kommer det et øre. Kanten. Hvis det er vanskelig, så må du måle på ørekanten der oppe. Den syns ikke, den går liksom på linje med øyet. Ned her. Men her er det på det bildet. Ja, ikke åpne den. Du. Nei, det er Nathan sin fargeskrift. Nei, slutt. Det er Nathan sitt maleskrin. Og det får du ikke lov til å tulle med. Nei. Og den penselen her kan du heller ikke kødde med. Vi vet jo hvordan det går. Det er bare tull å ha sånn deksel på. Dessverre, Lukas. Det er din tur til å tegne etterpå. Skal sove snart, du. Så her. Munn, ja. Munn, munn, munn. Herregud, jeg må ta meg brillene litt. Skal vi se. Først må vi se. Tegne er å se. Lærte jeg i en bok en gang. Der. Så skal vi ha en tann. Så går den tanna nesten ned dit. Og så opp sånn. Så går det en sånn tann opp der. Fader, ass. Hva har du gjort med de tennene da? Viskler. De skal være hvite da. Jeg må bare tegne omriss på de først. Jo, det stemmer ganske greit. Det skygge. Dette er jo noe av det vanskeligste i og med at hvis du skal ha dette til å se helt sånn perfekt ut, fordi inni munnen der. Men hvis du er tålmodig, så får du det til. Bare triks, ass. Jeg er ikke suge på pensler. Jeg har lyst på røyk da, men jeg har latt være, og jeg har ikke røyka på mange måneder. Så.
det sånn spam som går rundt på sånne, jeg får sånne meldinger på Messenger her, at til alle mine venner, informer at kontakten i kontaktlisten din Messenger som ikke godtar Fabrizio Bramilla, han har en bilde med en hund, og så har hacker og systemet koblet til Messenger-kontoen din. Yeah, right. Det jo bare bug, da. Spam, humbug, kjede. Det det som den verste. Spammen jo akkurat den meldingen der. Det det som problemet. Slutt å sende sånn rundt. Det bare tull. Skal du åpne? Nei, har du rivet i stykker? Se her. Trump-korter. Korter. Se her, Lukas. Her har jeg vært i USA og kjøpt sånne kort. Nei, jeg kan ikke se sånn. Du kan se den her. Spillkort. Nei, det jokeren. Ja. Se, ja, jeg har brent meg med frost faktisk på tommeren. Der. Sånn. Da kan vi spille. Lukas, her. Ikke miste de da. Kom. Masse kort. Spar fire. Spar fem. Å, herregud, se det, ja. Da kan vi spille poker. Vi snakkes, Jørn. Vi skal ta den ølen en dag. Men det kan jo bli en stund til det nå. Sånn. Lukas, hva det? Der. Jeg begynner å se dårlig, men da jo det jeg opplest og vet at. Eller hva sier du, mister? Vær så god, den går dit. Hvis du skal ha plass til tennene dine under der altså, så må jeg faktisk gå ned hit, ja. Og så skal vi det være en stripe svart mellom tennene, så kommer det en tann. Vi kan markere de sånn forsiktig der. Litt lenger ned. Hva er det vi har på TV, Lukas? Sikkert NRK Super, som sender sånn der. Jutsi. Hva er det vi ser på, Lukas? Viskler. Altså sånne basic prinsipper med lys. Her er det jeg som har tatt dette bildet da, og så har jeg brukt lyset rett imot han. Så alle de der triksejuksene du kan bruke med lyset som kommer fra A til B, funker på lepper, ikke sant? Lyst oppe.
Det funker ikke her. Om nei, lyst. Hvordan var det der igjen? Jo da. Det funker jo ikke det. Her. Her og nå. Fordi. Men det er greit. Skal vi sette på litt musikk, eller? En liten sang. Jeg kan spille en sang for deg som ser på, så kan du kan få lov å velge hvilken sang du vil. Vi skal spille en sang for meg først. Kom, får det ikke opp der, ja. Det er så teit, altså. Skal vi se her. Jeg skal få på litt mer lys. Skal vi legge oss, Lukas? Bustet du var på huet, Lukas, når vi tok dette håret. Nå bruker jeg teknikker jeg ikke har brukt særlig før, fordi at jeg skal prøve ut. Nevemagnet, onkel P. Ja, jeg vet ikke om jeg har. Trenger ikke høre på meg. Onkel P, det har jeg ikke liggende her da. Jeg orker ikke å koble på sånne der ting. Spotify og sånn. Nei, ikke rist på den! Hei! Du, jeg har sagt at du skal ikke drive og riste på den. Får jeg den, gull? Sånn. Skal du sove nå, eller? Er du trøtt? Nei, vi kan gå og sove snart. Jeg hadde mer lys. Vi snakkes, Mikael. Husk å ta med den kassa med øl du skulle ha med.
Jeg skulle finne, jeg må finne viskler. Det ikke viskler bak på den her? Det det. Da fant jeg viskler likevel. Den ble litt for liten. Ser du det? Men det noe med det at den skal være bredere. Helt opp til der. Jävlar. Her nede. Sånn. Og så sånn. Så der. Vi får ta det etterpå. Jeg får det ikke riktig.
vanskelig da. Litt. Jeg mener at det var veldig sånn her. Langt. Skulle helt inn her. Apple boy, gorilla.
звуки. Kass. Sitter her og bæsjer. Det er promper. Det er bra, da.
Riva! Heia, Marius. Hei, hei. Sånn går det. Har du fått ordnet deg noe gaming-PC nå, eller? Eller har du sluttet helt? Vi kan vipse til 404-675-50. Skal jeg sette opp sånn her vipse-navn oppi der? Vipse-info. Jeg må ha skygge der, jeg må ha mer sort der. Får det litt til, litt etter litt. Så må ikke glemme å se her. Det var det jeg drev med I ungdommen min, vet du, Marius, dette her. Kastet bort hele ungdomstiden min. Kastet han ikke bort da, men... Sånn. Nå må jeg forme den skyggen her. Lukas. Det det.
Marius, nei da, sitt, ja, jeg skjønner. Oi, oi, oi. Det ikke mye gaming av det, men du sitter hjemme da, har du ikke en gamle maskin din? Har du ikke fått et skjermkort, mister? Permittering, ja. Ja, nei, det trist det da. Nå får du begynne å tegne da, vet du. Så kan jo folk sende deg vips og sånn. Du samler penger til en ny datamaskin. Det ikke bare bare. Det sant. Det jævlig trist. Det jo merkelig det som skjer nå. Hva som skjedde her da? Og der ja. Det var jævlig irriterende. Ja! Jeg hørte rykter om en fyr som bæsje maling og sånn, var veldig populært. Det var en som drev med det, som fikk masse millioner I støtte av Trine Skei Grande, faktisk. Eller kulturministeriet da. Da var det hun som var kulturminister, så da, og hun var ansvarlig for den. Så det finnes håp for oss drittkunstnere også. Jeg skal bygge opp litt skygge bak der, jeg. Litt mer enn på bildet, sånn at jeg får han til å stå litt mer ut av arket. Og så skal jeg gjøre for det håret der. Og så føler jeg på at jeg må forme den skyggen her borte litt bedre. Og så under halsen. Han eller hun. Jeg tror det var en han faktisk som bedrev den slags. Som vi kaller det nede på Østlandet. Og innlandet. Sånn ellers da. Jobba, men bare jobba og sleit, men men nå får du ikke gjort noen ting, se. Jeg kjenner til det. Vi skal ha en slags trekant her. Sånn, så skal vi ha. Neste gang så skal vi male. Bli bilmekaniker. Eller alene pappa. Marius. Det jo ganske fint, faktisk. Og så skal jeg ha
lyst, ja. Klarer han ikke å dra PUBG? Nei, faen, det trist, ass. Du som var så flink og greier, så var det jo kjempegøy å spille med deg. Så ble det bare borte, vet du, det er... Ikke bra. Du får gå og finne deg en sponsor. Ja, han er den minste sønnen min, han som jeg sitter og tegner nå, han. Hva heter det? Jeg begynte å jobbe litt, jeg også skulle jobbe som vikar. I en avis. Lage trykksak da, vet du. Så fikk jeg gjort litt grann, og så kom den korona-helvete. Så da var det slutt på moroa. Ikke lov å dra på kontoret, fordi jeg må ta T-bane. Det er noe drit. Ja. Det er sånn det går da. Skal vi se om vi har fått gjort noe av dette her da? Dra seg til. Jeg skal se innom Twitchen min, ja. Om det er noen der og prater. Hei, Kim Kong. Ja. Jeg streamer Kim Kong på begge to. Jeg kan skru opp lyden litt da. Den er litt langt unna. Sånn, gain opp. Ja, der. Tusen takk for det, Kim. Det er bare å også sende over et skjerm. Jeg trenger en ny skjerm, Kim. Skal følge med. Sånn. Yes, vi snakkes. Jeg skal gjøre ferdig dette, så skal jeg legge de barna, og så skal jeg spille PUBG. Shalabais. Her savner vi noe. Ikke sant? Det er sånn, hvor detaljert skal jeg gå? Det er liksom det som er spørsmålet mitt da. Jeg skal trykke på en knapp her, fordi jeg må følge med på to steder samtidig. Et sted her. Det er på Facebook. Og så på Twitch samtidig. Ja, du ja, Kim. Du har fire skjermer av din snik. Vet du hva? Jeg trenger, ikke sant, her sånn. Jeg trenger en ny, du ser den der skjermen som jeg spiller på. Der. Den er så liten, det er bare 24 tommer, 144 hertz, mens den her andre jeg har ved siden av her. Der, den er jo stor nok, men den er jo bare 60 hertz. Så da... Skal vi se. Ja. Du synes jeg var flink, ja. Jo da, det er takk for det. Det gjelder. Det går seg til. Jeg har trent noen år. Egentlig så har jeg trent i... 48 år. Nå skal jeg spare til ny skjerm. Litt større gaming-skjerm enn 27 tommer. Så jeg kan kjøre sånn 2K. Ikke det de kaller. Men nå skal jeg få se her da. Jeg holdt på med det håret der, jeg. Det kan jeg ta etterpå. 2, 3, 4, 5, 6...
7, 8, 9 and 10. Sønnen min hører på sånne fine sanger på YouTube. Kangaroo. I am... Yo, yo, la, la, la. Sier du, Lukas? X, Y, C. Så det her oppe. Skygger her oppe. Umbrella. Yo, yo, Sippo. Jeg kappet arket litt langt ned. Skulle hatt den litt mindre inn på arket. Why see? Ta en sang for dere da. Thank you.
spise pizza. Ok, see you later, alligator. Så snakkes vi. Skal jeg få gjort ferdig dette her litt senere? Nå må vi gå og lage pizza. Hei på dere. Ha det.